Er du klar for å vinne litt, Atlantis? Det handler ikke bare om å vinne. Nei, det handler om å delta! Så vi bare deltar i spillet, og så lar vi noen drepe oss sånn at de blir glad. Ja. Det er sånn du løper og luter litt og får noen gode saker hit til fienden. Ja. Hello everyone, hello, hello. Merry Christmas everyone. Hvorfor er det ingen som svarer? Does someone want $1,000,000? Jeg tror det bare er vi to som hører det. Har du våpen? Nå er jeg våpen. Jeg har plukket opp da. Jeg trodde jeg bare måtte gå på den. Nei. Det er så høy sens! Det var nesten da. Vi ble 49. plass da. Ja, i siste plass. Fy søren, der ble vi eid, ass. Ok, hvis vi lander sammen og finner våpen, så skal du ta det, fordi jeg klarer jo ingenting. Da har vi lært. Ja, nå har jeg skrudd på hacken min. Har du skrudd på hacken din, far? Ja, jeg har det. Jeg er der allerede. Er du? Der. Da kan jeg bare gå og dø, ja da. Du klarer å vinne dette. Ja, så klart. Jeg burde bare ikke lande av anduden, når jeg så at vi landet på samme sted, egentlig. Jep. I spotted you. Han har 10 HP igjen. Det vi burde gjøre er egentlig å stikke nesa vår ned mot Greasy Grove. Der er det en dude. Han er down. Nice. Der, jeg spotter player på East. East? Robo. Ja, han er i det bygget der. Vi venter på han. Ja, han går hjemme bak steiner. Har du spottet om han har gått videre? Ja, han har gått videre. Han er her. Begynner å nærme seg 105. Han løper bare videre. Vekk fra oss? Ja. Og her er den, her er den. Jeg kommer. Ja, jeg har spottet han. Jeg traff den helt og to hit, så han burde være nesten der. Han... Den var sniper, mann. Jeg drepte han ene. Nice. Jeg tar det tre. Jeg har hittet han en. Der, han... Nydelig. Nice. Oi, det er masse greier her. Purple weapons og sånn. Ikke noe lenger. Vil du ha banners eller? Ja, du har healet allerede. Skal vi prøve å komme oss inn da? Nå kommer zona, altså. Ja. Ta med tre verske her. Tre versk. Zona kommer bare... Vi burde komme oss opp på Northeast-toppen der. Ja. Noe er ekspert, altså. Ingen på bridge. Her er det folk. Jeg bare sitter og finner en busk. Du ser folk nede der, 105. Prøv meg på en semitær nå. Nå revealet du vår posisjon, Norshult. Nå har jeg cover. Not me. Hvor var det du sa du så folk? 105, nå er de på Southeast, to stykker. Og du har sniper. Ja, man. Ta skyt dem, skyt dem da. Jeg ser dem ikke. Ja, der. Løper de inne i fjellet der, eller? Ja. Hva faen er det? Det er en fight oppå toppen der. Vi burde komme oss videre. Zona. Shield, jo. Nei. Hei. Åja. Jeg skjøt alt for lavt. Fader. Han sto helt rolig og bandaget seg. Ja, det er litt... Han var en ganske syk bullet trap. Ja, det er det. Ok, skal vi kreve litt øving. Nice, far! Du lærer! Oi. Ja, ja. Cirka. Det hender jeg skyter noen ganger. Nei. Du vil opp der? Nei. Vi er like gode til å bygge begge to. Jeg har gått tom på materialer. Skal vi se. Dette er fint. Pass opp til henne, for der de folka var. To stykk. I know. Vi skal chase dem. Chaser jeg her? Ja, det er kult da. Jeg har sykt dårlig våpen da. Ja, men du har mye skil da. Jeg har null skil. Ja, det er sant. Hva har skjedd her? Denne gassen kommer skil. Nå er jeg dilemma her. Nå kommer gassen inn i den her.
Jeg har ett sniperskudd. Ett sniperskudd. Og så en rett foran deg. Vær forsiktig. Han tom for shield. Hvor kompisen hans han da? Det var han som bak der. Pass på veggen, vi må løpe litt. Her får vi bra cover. Du kan ta gold sniperen ass. Jeg hittet han igjen. Vi pusher og tar kista. Ja, ja. Oi, shit, det er jo Legendary Scar. Ja! Det er det beste våpen i in-game, det der. Det er 9 personer igjen. Vi burde chase, da. Det var vel 1.30, ser du. Ja, jeg ser det. Oi, han skoper. Åh, jeg tror jeg snidda flint, flintskallen, ass. Han sniper, da. Ja, det gjør vi jo. Åh, det er en som bygger i hvert fall langt borte ved fjernet. Det er en rett foran, ass. Ja, ikke, ikke attack. Ok. Han er så weak, han. Eller drepte han? Nei. Traff han en gang. Åh, jeg er elendig. Fann, jeg har bare 4 skudd. Åh, jeg er 2 for skudd, jeg. Pass deg, pass deg. Han kom med grenade launcher greier. Jeg løper close på han. Ja, jeg har ikke noe AR skudd, så. Hva skyter du? Skyter du? Ja, jeg driver med reloader. Bra. Jeg trenger AR-skudd. Bak oss, bak oss, bak oss. Tror jeg. Hvor er bak oss? Noe, gå inn, gå inn. Får du droppe AR-skudd? Jeg har null. Vi er ikke trygge til å gjøre det nå. Kom opp her. Kom opp her. Takk. Nei, det var feil skudd, tror jeg. Nei, det er feil. Det er shotgun, det. Da plukker du opp. Hallo. Ja, men det er... Vi blir angrepet nå, skjønner du. Ja, men jeg har jo ingenting å angrepe range med hvis jeg ikke har AR-skudd. Jeg droppa jo. Ja, nå ja. Men du droppa shotgun-skudd først. Nei. Jo. Nei, nei, nei. Skal vi se hvor søren er den skyter fra? Vi er safe da, hvertfall. Så vi har jo huset her, som er litt nice. Ja, men det er ett team og en person. Vi aner ikke hvor de er. Er det du som loader, eller? Nå er det jeg bytta på taket. Jeg har spottet, dude. Og der er jeg, så. Oi. Hvor er det vi blir skutt fra? Hvorfor treffer jeg ikke noe? Jeg dreper de nå, tror jeg, med Nate. Nei. Ja, damen er ene. Bare dreper han siste, tror jeg. Ikke gå! Jeg har first aid kit, så. Ja. Jeg downa han ene, by the way. Bra, bra. Å oh, nei. Jeg driver og healer. De var ikke downa i det hele tatt. Du reviva meg, han reviva kompisen sin. Ja, jeg trodde du så han, jeg skjønner. Jeg driver og healer opp. Da pusha du. Søren at det ikke er nades nå, inne i hjørnet der, sånn. Ja, ja. Play it safe. Du er det beste våpenet. Ja, la han drepe de. La han drepe de. Bare la han drepe de. Ja, det må jo gjøre litt skade, da. Det er en du der. Ja! Yeah! Yes! Ja! Oh, yes! Du fader, vi er så dårlig. Det er helt sjukt at vi vant. Oh, my god. Ja, da. First Tenk på det, Antantis! Ja! Det er første win min, faktisk. Ja, det er første min win nå. What? Hvor mange kills hadde du? 5. 5 kills? Ja, mange hadde du. Wow, jeg hadde 2. Yay! Jeg har så sykt dårlig accuracy. 5%. Jeg stilet også en kill på slutten her, han som var downa. Ja. Ja, ja. Fy søren, det var gøy da. Nei, ja, godt å vinne. Føles så rewarding liksom når du får kills da. Ja, det var veldig gøy. Yes.
Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Sitt gjerne igjen, en tommel opp, abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle dere kjenner, også dere ikke kjenner, så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome, for det er du. Og ha det bra.